Da står jeg her med assistenttrener Marius Bø. Og hvordan har vinteren vært for Sogndal? Jo da, vi har fått trent godt. Vi merker jo nå at det begynner å nærme seg en seriestart heldigvis. Slik at vi føler jo det at all den trening vi har lagt ned i vinter, den skal vi få igjen for nå. Nå gleder vi oss til kamp på lørdag mot Brann. Det har vært selvfølgelig en oppkjøring med, korona har jo preget oss selvfølgelig, og treningshverdagen med at vi har ikke hatt noe å sette frem til, og da tenker jeg på treningskamper spesielt da. Men nå er det grønt lys for det, så nå tror jeg det er en gjeng som har masse energi, så gleder seg til å få spille fotball igjen. Hva er det som har vært fokuset på trening nå i det siste? Nei, det er å jobbe med det spillkonseptet som vi har i bunnen her. Og innenfor det så er det jo forskjellige spillfasene vi skal utvikle og bli enda bedre. Det vi gjorde i fjor, det var bra, og nå ønsker vi at det skal bli enda bedre. Slik at vi har jobbet mye mer offensive. Det er nye spillere som skal drilles inn i måten vi skal spille på. Det synes jeg har fungert veldig bra. Så da får vi håpe at vi får se det igjen i kampen i morgen. Nå tidligere i veka så var det en ny bakke som signerte proffkontrakt med Sogndal. Mm. Johan Johannessen Bakke, son til Sogndal-trener Eirik Bakke. Og hvilke spillere er dette? Ja, for det første synes jeg det er veldig gledelig. Jeg sa det i går også at det er veldig kjekt når en gutt som har gått fra akademiet vårt og nå har fått proffkontrakt. Det er veldig kjekt. Det er jo det som fotballtrener så jobber du for det her i Sogndal. Med å få folk som går gjennom systemet vårt og til slutt får kontrakt. Og Johan er en veldig spennende spiller. Gode basisferdigheter, har et fint steg. Er offensivt anlagt med... Kan gi oss målpoeng og forhåpentligvis skåringer fra en midtbaneposisjon. Og jeg sa det også i intervjuet med Sjøberg forrige dagen at så begynner vi å se en liten senior i en juniorkropp med at han tør å tråkke til litt i dueller og forflytte seg slik som det må til for å få spille på dette nivået her. Så Johan er en spennende spiller som skal få utvikle seg i Sogndal og skal få tid til det. Og så skal vi sørge for at vi skal pushe han godt i hverdagen. Hvor viktig det har det vært at han har trent en stund nå med A-laget? Det er jo en tilvenning selvfølgelig å være med oss. Når du går fra juniorfotball opp på et annet nivå, så skal det være forskjell. Og det er det her i Sogndal også. Så at Johan har fått brukt god tid nå og tilpasset sitt nivå. Og ikke minst trening og treningsmengden og intensiteten, det har vært selvfølgelig viktig også. Så har vi sett gjennom den tiden han har vært med oss nå at han mestrer dette her, og da er det på tide at gutten får en kontrakt, så det er gledelig. Hvordan er troppen ellers med tanke på skader? Troppen er sånn som en vanlig fotballtropp med smårusk og enkelte skader, men stort sett så har vi de fleste tilgjengelige på trening. Det er mange som tåler masse trening her, så det er godt å se. Og så er det spillere som er selvfølgelig tilbake. Nå Roseth, ser vi på trening i dag, så er Roseth, begynner han å ligne på noe og nærme seg det å kunne spille fotballkamper igjen. Det er gledelig. Og så er det et par stykk som er litt unna, men kommer til å nærme seg seriestarten. Så, når vi starter opp nå hjemme mot Ulfisa, så tipper jeg at vi er bortimot full tropp. Nå på lørdag, da venter Brann her på Fossjøgarden, og er det noe ekstra å møte Brann, selv om det nå ikke blir delt ut poeng? Ja, jeg tror både for oss trenere og spillere så er det alltid kjekt å møte Brann. Nå er vi uheldige at vi ikke får lov til å møte dem i serien, og da er det jo ekstra kjekt å få møte dem i treningskamp. Så er Brann et godt fotballag, heldige som får møte dem og får teste oss mot dem. Og så tror jeg spillerne gleder seg til å få møte spillere som spiller på det høyeste nivået. Da får de en pekepinn på hva referansen er der oppe også. Så jeg tror de her er sultne til å vise at de er gode nok til å spille et nivå oppe. Hvordan ligger Sogndal an per dags dato med tanke på en seriestart i mai?
Jo, det syns jeg føler at vi har vært klare lenge nå, egentlig. Det bare de kampene som vi har manglet for å få fulle matcher. Så forhånd til det fysiske er ikke jeg bekymret helt tatt, men det å komme inn i kampmodus og få kjenne på den biten. Og, så det har vi heldigvis en 3-4-5 kamper nå på en måte å få testet oss ut på, og så er jeg sikker på at når vi møter Ullkisa nå om noen veker, så skal vi være klare til å krige om de poengene som blir gitt ut der.